Bloody Warriors, ja. Good shit. Nei, det er det ikke. Oh yeah! Oh yeah! Best game. Ever. Beste game er du. Faen, se hvor trekt det går her, ja. Hør på den du treff. Vip, vip. Vip, vip. Vip, vip, vip. Sikt. Og så musikken er jo sånn. Men når var det Ikari Warriors kom, egentlig? Før du hadde fått. Ja. Kanskje ikke. Ikari Warriors. Det var en... Det var visst en, et arkadespill, som jeg tror var ganske mye bedre. Åja, oh, som du portet dårlig, liksom. Ja. Så nå er det... 22F... prikk, prikk, prikk. What are you up to? Hva skal jeg skrive? 2 are up to 1 down to 3. Hva skjer nå? Det blir 2 are up to 2. Nei, 2 are up det, to 1. Det her er sure. Ganske kjedelig, ja. 2 are up to 1, but down to 3. Smart. Smart. Samme spørsmål. Herregud. Jeg skjønner ikke, jeg har folk giddet å bli god i spillet her. Nei. Se på det, da. Jeg vil ikke. Det går så tregt. Hey baby, hey. Se på deg. Ja. Hør på når du blir truffet. Lul. Kum. Han går så trengt. Får ikke å snu meg. Musikken og... Han er jo. Der! Nesten ikke vits å ta tanksen her, for det... Ja, det var det tanksen! Nei, så du der med en gang, ja. Dritbra med tanks, liksom. Ja. Ah, Jesus Christ. Det er jo flakse jeg går i. Er det L, hva er det for noe? Du? Det gjorde ingenting. Kanskje life? Nei. 22 gamer, what are you up to? 2 up is more than 1 spice in the Spy Kids 3D movie film and motion pictures and quantum physics of a few nanotechnology. I am small. Hva er F da? Small. Ja. Se hvor tregt han går. Det er bare sånn train of thought. Jeg bare skriver det første som følger meg og driter om hva som egentlig henger sammen. I just got done playing Call of Duty. My summer break ended and I'm not exactly excited about it. Long I'm still in university right now, so now I was really enjoying the time off with my friends, you know? I know. Oh, I know indeed. Men da det tar over 20 minutter for å fullføre skiten. Ja, ja. Det er da bare 20 minutter når man manner seg opp og bare... Bare knipe sammen tennene, og så bare... Knip igjen! Skulle du til å si. Må bare knipe igjen. Hold på doen. Shhh! Don't remind him. Lag en tisselyd å gjøre på. Nei, nei. Lag en ørkenlyd å gjøre på. Ok. Odin, gi meg din beste ørkenlyd. Ørkenlyd? Ja. Ja, basically. Det er jo ikke noe mye lyd der, men sånn... Ja... Som en sånn rusk som kommer dett ned bortom. Ja, det er jo en thumbleweed. Ja, ok. Og så...
av sånn noen fugler eller noe som flyger. Og that's it. Kanskje jeg kan hjelpe. Ja, brab. I'm a camel brab. Hvis dere noen ganger har sett videoen som heter Camel Hit by Train? Nei. Listen. Så ser du at det kommer en kamel gående så sakte mot togskjønne til høyden. What? Det er litt. Hørte det bare trist ut? Ja, det vet jeg. Det er veldig trist. Men da hører du hva en kamel lyser til. Oh shit. Nå kan ikke jeg gjøre seg glad. Skal jeg for ha det, ja. Den går litt fortere med tanksen. Ja, bittelitt. Så PlayStation med en gang. Ny tanks på andre siden. Hashtag I have an ID if you're up for a lil fun. Lil fun. Hva skjer nå? I'm never up. Jeg har sett tanksen foran deg. Ja, men jeg var... I'm not up for it, but I'm down. Du setter din tanks og kjører liksom rett og blir revva på tanksen foran den. Ikari Warrior, så still Wayne down, hashtag swag. Ja, dette er et spill jeg aldri skal bli noe... Jeg skal ikke sette meg og spille det her noe mye når jeg får det. Nei. Ja, jeg var truffet av det der, ja. Vi tar et spill som vi spilte der en gang, som er sånn shooter, sånn roskipskyter oppover. Som Ikaruga. Ikaruga, det heter det. Å, damn, det er bra! Jeg tror jeg blander sammen det og Ikari Warriors. Ja, for det har du sagt, ja, Rasmus. Ja, men disken er bort. Oi. Du spør meg hvor jeg ble hit av den. Nei. Det er så weird spill at noen skal bare stjære det også. Men du hadde disken før? Ja, vi hadde spilt det liksom. Jeg husker at jeg raskt spilte. Har du lånt det bort noen, eller har du solgt en Gamecube med deg i? Ja, leta ganske mye, ass. Ja. Du sprengt på meg! Thanks, din kiss! Det var egentlig ikke meningen, nei. Men... Upps! Strekk min egen tanks, det går ut av lønna mi, ja. Ja, det er boss. Ja, miniboss i hvert fall. Sjekke kanonen på han da. Da sjekker kissen opp i det venstre. Han breakdance opp, ja. Ok, her er fortsettelsen. Etter denne lol, so I have an ID if you're up for a lil fun. Skal jeg bare lil Wayne down, hashtag swag. Så får jeg. I was actually going to be getting to my job here shortly. A friend of mine was working online and I kept asking her about it, so she showed me what she was doing when we got back to school last fall. I thought she was crazy at first, haha, but it's pretty cool actually. We work online doing private webcam shows. Which sounded super sketchy at first, trust me, but I freaking love it. Go on! Prikk, prikk, prikk. Go! Ja, ja, beste svar jeg hører. Han sier jo det. Ja, ja. Og nå er en bombe, så tar det. Nå tar den det, bomba. Ja. Åh. Den går rundt her, da. Andreas sier også, det er sånn, Lol, so I have an ID if you're up for a lil fun. Yes, yes, webcam girl. I think I know where this is going. I think I know where this is going. Snudger rundt hver gang han dør. Ballerina! Det ser litt ballerina ut. Yes. Folk kommer gående rett på deg, så hardt at de bare... Oh boy! Ja. Å, pass deg, bombe! Vanskelig å passe her. Ja, det er så ikke. Fordi du går, liksom. Jeg går så tregt. Altså, i vann er enda tregere. Du får liksom ikke til å springe. Nei, han var... Suicidal, han var sprengt, heter du. Han var selvmordsbomber, han er der. Så kommer dere mine, han går etter meg.
Well, what I was going to say is I have some free passes and I usually just do a private show before I get started the warm-up. Lul, no one is online though, so I was going to let you use one of the passes if you wanted, but you have to give me a really good rating so I can get more if you do. If you do, though, okay. Bare go with the flow, helt til å spørre om betaling, så bare ditt pitcher. Ja. Det vil jeg gjøre. Litt sant, Odin? Ja. Ja. Når du sier at det er gratis, så skal du nok få prøve. Ja. Men jeg har begynt å be om, but you have to give me your card number. Da er det bare, Nei. Får ikke jeg så trøkken. Ja! Faen, for en musikk! Ja, sånn... Veldig staccato. Ja, men det minnte meg om Vivaldi, faktisk. Det høres ut som om jeg bare rippet opp Vivaldi, og så har jeg byttet ut en tone med en mye mer revna tone, så det blir bare støkt i stedet. Bare for å ikke... Ja, så dør jeg. Jeg dør om en gang, men jeg tenker sånn. Ja. Det er litt weird, for jeg føler at tanks, da burde du liksom tåle mer, men... Nei. Jeg som er sug i spillet, det er bare, men... Nå driver jeg, nå er det mye aktiviteter rundt omkring i rommet her. Egil sitter og spiller spill, jeg sitter og ser på at Egil spiller spill. Rasmus jo har flørt på PlayStation, og Oven sjekker eBay eller noe. Jeg sendte en link til da. www.camelcam.com/brukernavn hennes. Camelcam? Ja. Camelcam. Hun tar sikkert det som en ja. Skjønner jeg rett. Nei, det er for tenksen. Ja, alle tenksene for, så er det greit. Er det mye du har igjen nå? Nei, ja, det er så langt til å spille at det... Ja, fordi det er ikke på en måte, det er ikke levelet, det er bare en lang... Jo, det er fire veldig lange. Ja, det er kanskje fire levelet sånn, ja, men... Det er på en måte, det er bare det her, basically, om og om igjen. Sjekk hva som går. Ja, jeg glemmer det Star Tropics. En fot han går med, eller? Det er mer mean jam når du kjente Nesby. Silius, det synes jeg er løft. Det er glad. Jo, men Star Tropics er next in line, liksom. Silius ja. Er lenge til, liksom. Ja. Men det her er det siste skikkelig drittspillet, da. Så ja. Kjenner vi morsomt etterpå. Jeg tror nok det. Ja, egentlig. Jeg tror alt etter det her er... ...dittstøff. Det var Goonies som kanskje er vanskelig, men jeg tror, jeg synes det ser ganske morsomt ut, da. Eller hva sier neste gang igjen? Hva sa du? Jeg sier at Goonies ser ganske morsomt ut. Jeg tror det er veldig morsomt hvis du faktisk setter deg inn og liksom... Ja, det tror jeg. Da. Hvis du har sett filmen, så synes du sikkert også det er litt morsommere. Jeg tror jeg har sett filmen for sånn lenge siden, men... Det er jo sånn 80-tallsfilm, og veldig mye sånn 80-tallsfilmer har jeg liksom, jeg så dem på 90-tallet. Ja. Men har ikke skjedd dem siden, så det... Ja. Så det er ikke lett å huske når det skjedde én film for sånn 20 år siden. Ja. Mm. Det er ikke lett å huske på det, liksom. Oh, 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 oh. Oh. Det røpte akkurat det. Åh, Jesus. Samme breakdance opp her igjen. Så dør jeg der. Dør med en gang. Vi er tilbake til en annen bruker som spør om dere... I thought she was out of her mind at first, ha ha ha, dere... Det skal jeg bare... There is 15,734 different buttons across the four remotes around my face. All of them are connected to God in some way. Therefore, I am God. I have the might to smite thee or your enemies. Wow. Hva faen? Wow. Du prøver å syke ut? Kanskje. Wow. Jeg bare ser for meg sånn der...
Etter han da, kjøper du så kjærlig for bare sånn fighting-spill, og så har du spilt igjen hele fighting-spillet, og så har du unlocket en new character, og bare sånn You have unlocked God! Og så kommer Gud ut og bare sånn I have the might to smite! Så det liksom hans catchphrase, og så så jeg bare så overpowered at den bare Hva skjer på fotene? Det skjer som to spisepinner, og så bare Ja, da! Over the bridge, over the river quay! Der, ja! Nå har vi ut. Ja, spørsmålet er hvor lenge. Skjønner det som er bra, da. Easy. Bim, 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 bim! Jeg vet ikke hvorfor, men det her ser ut som liksom NES-versjonen av det jeg driver med i Just Cause 3. Ja. Basically det her jeg gjør, liksom. Sprenge ting og wrecking havoc, liksom. Det er faktisk et sånn havoc meter i Just Cause. Det står liksom hvor mye havoc har du wrecket, liksom. Ja. Når den er full, så får du masse forsterkninger av rebeller og sånt, så bare Ah, nå har du gjort mye ugang, så må du komme og hjelpe deg. Du bare går forbi tanksen til din. Fuck tanks. Glitcher. Ja. Naturlig nok, Just Cause... Nei, jeg er ikke ferdig nå. Jeg følger med deg, Egil. Det her er... horribelt. Det her er grunnen til at jeg ikke gidder å øve noe spesielt på det jeg spiller. Ja, men det her trenger du ikke å øve på det hele tatt, da. Det er bare så... Det er kjedelig. Ja. Tenk deg, hvis du kjøpt det her da, for... Jeg vet ikke helt, da. Da var det nytt. Ja. Så liksom tilsvarer, jeg vet ikke. Faen, jeg kommer til å bli så skuffet. Sikkert 600-700 kroner i dag, da. For det der. Ja. Ja, det er ikke kødd engang, jeg vet. Nei. Don't you worry, though. I'll earn it, Lou. Men det er jo sånn... It's a måte TP flirt invite. Det er jo folk på, for eksempel, samlegrupper som har funnet tak i gamle reklamer som de... Så gamle magasiner og sånn, så starter for eksempel en Street Fighter 2 på SNES, for eksempel. Og jeg synes jeg husker at det var noe som viste frem at det kostet sånn... Yes, I get father. Vet du helt, det er 1399 og sånt for Street Fighter. Er jeg rett det, eller? Ja. Baby. Det kostet sånn 1000 kroner for... over 1000 kroner for Street Fighter, den. Med kart? Bare kart, eller? Nei, men liksom når det var nytt, da. Nei, det husker jeg på. Jeg er litt usikker, men jeg synes at det var noen som visste en reklame på Street Fighter eller noe. Så da, jeg var selvmordsbomber der. Ja. Den kan ikke gå til å få liv. Nei. Tykker jeg på ABBA, så går det bra det. Åh, det er ABBA-koden her. ABBA er savior, liksom. Dancing Queen! Nei! Og så videre. Jeg hørte på masse ABBA i går mens jeg holdt på, og... Så går den etter meg. Da har vi på å stappe sammen ledningene og sånne boksene i senga. Spørte han sånn. Hvis Otto ser på noe og hører på, så blir han sint. Han hater han. Kan ta seg en skikkelig joikakake, ass. Han kan ta seg en skikkelig joikakake. Abba er drit fett. Det er enda lenger, åh. Det er så bra. Nei. Så bra. Ja, det er faktisk skikkelig bra. Og så er det en sangen som jeg aldri kjenner på hvilken sang det er, som er en av de kuleste bass-breakdowns. Den er dolig. Jeg hater den som stenger seg selv. Overgangen fra vers til refrenget, bare sånn dulig. Bare sånn er han, og det er bare... Det sitter sånn... Er ikke den sangen da? Er ikke den? Does your mother know? Jo, det er kanskje... I hvert fall overgangen fra vers til refrenget. Vet jeg. Dulig. Ja, det er... drifett. Nå skal jeg gå forbi det. Det må være her, det. Det var det ikke.
Jeg ble truffet hele tiden. Kanskje jeg må gå bakom her da, kanskje. Kanskje det funker. Ja, det funker. Oi! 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 Jo! Oi! Som en sånn skikkelig sånn gire eller noe. Oi! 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 What you doing? Åh, jeg er så lei av sangen her. Au, faktisk. Den var ikke spesielt bra. Kassi? Pappa har laget sangen her, for faen! Ja. Helt altså. Den er ombestemt, ja. Ja, den er ombestemt, ja. Nå er den bra. Yeah. Varte ser jo stilt på meg etter at jeg bare gjør denne lille joken med Yes, I get father to help me. He works in CIA. Liksom det her stilte. Det høres ut som Vivaldi. Ja. Har du ikke det? Nei, vi gikk ikke. Har du ikke lyst på den? Hvis Odin spiller den... Nei, men dere kan koste deg med meg. Jeg er så glad i dumle her. Du er dumle, eller? That joke! I faen! Den var fresk. Den rev. Alle sammen koste seg med noe ingen andre liker. Men jeg driver å fôre med dumle, så liker han ikke engang. Faen, altså. Å, herregud, han bruker så lang tid på... Hvis dere hadde smørbok. Mm. Åh. Smørbok, ass, det er... kongegodteri. Det er også et fantastisk eventyr. Go and tease. Ja, go and tease. Men ja, smørbok er en fantastisk eventyr. Hva er han? Yes, det handler om en fyr som dreper datteren til to troll, og mater dem med datteren til folk. Hæ? Jeg hater spillet her. Det er en fyr som dreper datteren til to troll, en mann og en dame altså, og mater dem med datteren til folk. Norsk folkeventyr. Fortalt til barn. Ja, det er en som stjeler datteren til en troll. Altså han kommer inn i, han liksom ferder inn til en sånn trollhule og skal raide dem liksom. Ja. Og bare, å her var det mye skatter og gull og shit. Kjem datteren og bare sånn, oh shit, fuck, må du gjøre det her. Og så dreper han. Og så lager han sodd på det, eller hva jeg sier. Stuing. Sodd, jo, det er sodd, ja. Mm. Og så når de to trådene kommer, så bare sånn, hva faen gjør du her? Og bare sånn, å, jeg har laget middag, så ser jeg ikke hva jeg smiler, og sånn, og bare sånn, å, shit, det. Og så bare spiser han det, og så bare sånn, å, damn, det var digg, hva er det for noe? Nei, jeg kaller det for dottersodd, og han bare, å, damn, det var best. Og så, ja. Så nasty. Ja, ja så det er endelig. Er det ferdig? Ferdig! Hei, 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 hei,